Ja, Telenor er under etterforskning for korrupsjon i Usbekistan. Selskapet på sin side hevder norsk korrupsjon er verdens reneste. Det har stormet rundt Telenor den siste uken. Baksås, ble du avhørt av norsk og nederlandsk økokrim i mars? Jeg har vært innkalt som vitne. Nå tar telegiganten bladet fra munnen og slår kraftig tilbake mot beskyldningene. For hvert år siden 1995 har den blitt anslagsvis 15% renere per telleskritt. Vi i Telenor er selvsagt opptatt av å redusere økonomisk kriminalitet. Men det gjør man ikke ved å kutte ut norsk korrupsjon i dag. Telenor mener kritikerne er for naive og hevder vi må ta inn over oss at korrupsjon kommer til å være en viktig del av fremtiden. Vi kan ikke sitte og vente på det korrupsjonsfrie samfunnet. Spørsmålet er ikke om vi skal drive med korrupsjon, men hvordan vi kan gjøre det her på en renest mulig måte. Hjelmarvik peker på at bedriften de siste årene har gjort mye for at norsk korrupsjon skal bli renere. Og all korrupsjon som kommer fra norsk sokkel har dessuten vært gjennom et styre på 40% kvinneandel. Mens Telenor sier norsk korrupsjon er svaret på fattige lands pengemangel, er det liten forståelse å hente blant motstanderne av økonomisk kriminalitet. Ja, det hjelper ikke at Norge støtter utviklingen av økokrim i Brasil. Vi må også kutte i vår egen korrupsjon. Og da må vi ta i bruk ny teknologi, som allerede finnes, for å kunne lagre korrupsjonspengene under havbunnen. Men Telenor står på sitt og avviser at de opererer uetisk. Det er faktisk helt feil at vi i Telenor ikke har etikk. Skal jeg vise det? Her er etikk. Så gjenstår det å se. Da tar vi en liten pause her på 5089-kanalen. Når vi kommer tilbake så skal vi høre at folket de hyrer inn regjeringen for å påvirke beslutningene i First House.